For jeg har gjort litt research igjen. Ja. Jeg har lest en sak om at nå har slaktere i Frankrike redde fordi veganere begår hærverk på slakteforretninger. Fordi de mener at kjøttspising er mord. Altså, hvordan veganere begår hærverk, det vet jeg ikke. For er det noen som er blodfattige og ryggrad av blomkål og generelt svake, så er det veganere. Du må ikke klare å knuse et vindu når du blir pelmet gjennom den gang. Altså, hvis dere tror at bare sånn, ja, men jeg har ikke møtt noen veganere, jeg har ikke sett noen veganere. Jo da, du har sett veganere. Hvis du ser folk som ser trist ut på restaurant, veganer. Folk som ser ut som de alltid har tisset litt på seg, veganer. Og folk som ser ut som de veier det samme som en maleri av seg selv. Kan jeg få en veganer? Veganer! Og jeg har spist vegansk mat. Jeg har spist vegetarisk mat. Og er det en ting jeg ikke forstår, så er det at de... Hvorfor skal dere ha mat som ligner på vår mat? Hvorfor skal dere ha vegetarpølse, veggisburger, veggislasagne? Hvorfor skal dere lage matens luremus? Og vi tror... I god tro så skal vi spise, og vi tror at vi skal få sette tenna i det saftige, myke, rosa kjøttet. Men hallo! Soja, protein, matens svar på Litauen. Der ble vi lurt igjen. Matens restskatt er det dere spiser. Og forskning viser at veganere, og vegetarianere for den saks skyld, de får ikke i seg alle de vitaminer og næringsstoffer man trenger. Og før dere klikker i kommentarfeltet, så må det være lov for meg å påpeke det, selv om jeg helt åpenbart får i meg litt for mye. Så her, men det er greit at jeg ikke får i seg nok. Da er det bare å kjøpe aksjer i vitaminbjørner, vitaminbjørner. For dere får ikke i dere noe vitaminer. Veganere, ta dere sammen! DAB-radiokanalen som gir ekte rock til folket. Radio Rock.